Sart du. Ta du sart ting og skapanar ordningen og som forskrifter og Guds året tvarstur i jøgn, så det sannløgjen og til det som rett til allar togir. Det retta. Det at kvinner skulle være undergivnar sunnar menn. Og tarra plass ikkje a stjøtna under landet, det en skam og frafallstekin til tekin til at landet kollektivt kom ut her at det stender daumen og nær. Men Vesterholmen stender daumen og nær som vågskvært. Og altså tingene som man ser, det bare tekin til. Og sagt du, det ikkje til at det forbøy og en kone for å arbeide. Jeg mener så vi, en kone som kommet til den alder at bøttene fløyen og hun kunne huske seg et arbeid. Det nok annet. Men kristne koner øye at innskja at livet etter Guds minstre, til øye heva til sånn hjärsta, til øye være skrive at tara hjärsta, at hette det retta. Det naturen òsne. Det òsne naturen og skaparversen. At mamman som føyer bøtnene, hon sjálv teker seg av dem til det nå vaksne affæra og klarar seg sjálv. Mamman. Hon fer ikke en badnagare gjør det fyrir seg. Det et marxistisk, kommunistisk, sataniskt påfund. Det badnagaren tjadikon. Så sjálv som det nudjo mannar gommel til 8 år, så tvøyde det bøtnen av badnagar, så det kunne fyrir at fortsetta vi sånne karriere. Og så elskar det karrierene mer enn sin egne bøten. Sagt du. Men det som ordentlig satanist, det ta det folk og fellesskaper som organiserer seg og arbeider for hæsson, at det øvete, det som kopp av hødde, det som det øvete, at det skal gjøres til det normala, og hit skal stigmatiseres, det som det rette. Det det som hent i Vesterholmen. Tog og skilsmisser farnar opp i loft, til årsak av hæsson, angonøren. Og sørst du forskrifter og ting lærd fra byrjan av Bibelen, atlavinn tvørst i Nytt Testamentet. Sørst du til, såløs det her. Så det Guds vilje. Og fellesskaper og folk og politikere og Albrights og Clintons og andre satans borst som massivt arbeider i møte tog. Det arbeider under satans anda, det satans bøtt. Altså, det innløysande. Innløysande. Tog sier det at Madeleine Albright, hvis hun har sagt det her, og det sier det, jeg trykker for det. Altså, hun, ja. Hvis hun også har vært høyre person i Clintons og alt det her, så trykker du øyelig vel. Hillary Clinton en rettssak og en rettssak og heks av nærarver. Og jeg vil se en lenge lista alt de som rundt Hillary og Bill Clinton. De som kommer av tar vei og standa dem i veien, eller som vet nekka oppi heilt de som avdukka de på nekra måte. De de innenfor samme år. Jeg så en lista av 16 folk som arbeider med dem, som de og på uforklarlige måte. Hadde ønskapel. Nå, så det som
ryser upp her og spottar god og sier til tid koner som ikke arbeider sammen ved akkum tilfær i helvete. Ein slik kona vurst færen etter heddunum nir i helvete. Hon har særlig plass som ein av satans mest utvalgte tænaren. Det kan du bara säga det kun. Det kan du bara säga det kun. Og fylg ikke hæsne andan nær, tid som sier at du kan være kristin. Åpne til gara bøybel og lese. Og kjenne sannlagen om hæse tingene. At det rettlige familjen rettelig grunnleggende under samfunnet ødlund, og tar du leser menighetsbrøvene, fyrre og sånne Timotius og tidsarbrev, som skrivet av en apostle til en hyra som han sett. Titus og Kreta og Timotius og Efesus. Så tar han tåsar tar eldstå og pastoren og alt det. Så kommer det inn til hvordan familien At tar skulle være fire myndarlige, hva familien vi viker, og tar skulle være menn, og her var det koner som skulle tær være så og så. Det lysande. Det det som jeg vil si der, Joshua.